What can you sense? The joy capital of the world. Det er dagens gatesalg i gang. Om et lite øyeblikk så kommer de til å kry av folk her. Bare vent og se. Her på markedet i Shenzhen, her får du absolutt alt. Det du ser bak meg nå en liten drone som styres altså da med håndbevegelsene til piloten. Kul liten sak på et par hundre gram. Ikke en dyr heller. Det er jo ingen tvil om at mye av det vi har sett frem til nå på elektronikkmarkedet er beregnet for konsumentmarkedet. Men vi fikk tips om at det selskapet her, de jobber med enterprise og innenfor det vi definerer som nærings- og nyttebrukere. Er vi heldige, så har jeg fått riktig adresse, og forhåpentligvis er jeg på vei der nå. Riktig bedrift, for eksempel det er noen hjemme. Da var det stengt. Så det er som søndagskontoret lukket, men her har vi kommet til en av de få som satt på bedriftsmarkedet. Utvalget ser i hvert fall ut som å være godt og stort. Mye med D&D-produkter. Ja, så langt kom vi. Dessverre er lukket dør. Vi får satse på at vi finner noen andre produsenter og leverandører i bedriftsmarkedet vi kan snakke med senere på turen. How can I control it? And how long flight time? 我怎么能控制它？飞行时间？它这个是用手机 APP 控制的，然后飞行时间的话是 20 分钟。Thank you. This is controlled by the mobile phone APP, and then the flight time is 20 minutes. Du ser ut som dette er lovlig i hvert fall her.